Velkommen inn. Hei. Skal bare sette deg der, du. Hei, jeg Christer Holmgren, og jeg har hatt lungekreft. Hvordan har det gått med deg siden sist? Jeg hadde ikke småceller lungekreft, det vil si det at jeg måtte operere ut svulsten, eller hva jeg skal si. Enden ble jo det at jeg måtte ta hele lunga, for den satt sånn til. Og derfor så bestemte de seg også for at jeg skulle få stråling for å være på den sikre siden. Og dette her er nå 4 år siden, og har ikke hatt det minste tilbakefall. Ikke noen problemer i det hele tatt. Utenom med pusten da, selvfølgelig, fordi man har jo bare en lunge igjen. Men lever et forholdsvis normalt liv. Kan være litt vanskelig med pusten innimellom, selvfølgelig. Opp trapper og bratte bakker og sånn. Kan være litt problematisk, men man må jo bare gjøre det beste ut av det og tenke fremover. Ja, som jeg sier, leve det mest normale du kan. Sånn at det du sitter igjen med etter operasjonen er smerter i brystveggen, og etter strålebehandlingen så er det smerter i spiserøret. Jeg heter Vilde Håkensen og jobber som lungekreftlege på Oslo Universitetssykehus. Og nå har vi snakket med Christer Holmgren, som har fått operert vekk lungekreft for 4 år siden, og har klart seg uten å få sykdommen tilbake etter det. Og det er klart at hvis man oppdager sykdommen så tidlig at den ikke har spredt seg, så ønsker vi jo primært å operere det bort. Da krever det jo at det bare er selve svulsten, eventuelt spredning til noen av de aller nærmeste lymfeknutene. Da kan det opereres vekk. Noen ganger så er det vanskelig å operere det bort, enten fordi pasienten har for dårlig lungefunksjon på forhånd, eller fordi det er vokst inn i vevet rundt, kanskje, inn i brystskilleveggen for eksempel, eller at det har spredt seg til mer sentrale lymfeknuter. Og da kan man vurdere strålebehandling som et alternativ. Og hvis det bare er en enkelt svulst inne i lungen, så kan jo strålebehandling gi nesten like god effekt som operasjon. Men operasjon er fortsatt gullstandarden. Og det er klart at det er ikke helt uten bivirkninger å operere inne i lungene til folk. Sånn at mange sitter nok igjen med litt plager etterpå. Kanskje særlig smerter i brystveggen, som kan komme i perioder også en god stund etter at de er operert. Men noe av det vi er aller mest opptatt av etter operasjon er jo hvordan lungefunksjonen blir. Enten man må operere vekk en lapp eller eventuelt en hel lunge, så er det klart at det kan redusere lungefunksjonen. Og særlig hvis man allerede har litt redusert lungefunksjon, sånn som kols, så er det noe man må vurdere på forhånd når man faktisk tør å gjennomføre en operasjon, eller om lungefunksjonen vil bli så dårlig da at det vil gi alt for dårlig livskvalitet. Men den er grei, den. Ja, ok. Flott. Takk skal du ha. Det bra. Ja. Takk for nå. Nei, hva kan vi se på fremtiden? Det er som for 10 år siden, akkurat det samme, liksom. Det er ikke noe forskjell. Jeg har ikke forandret synet på fremtiden, selv om jeg har hatt lungekreft. Nei, jeg skal fortsette med det jeg holder på med, og med familie og venner og sånt, og ferier. Jeg har jo tenkt å fortsette med, akkurat som vanlig.